Jeg skulle liksom bare, nå har jeg faktisk gjort det også. Altså du vet, folk går rundt med sånne der bucket list, sant? Altså, jeg skulle ha gjort det, og jeg skulle ha gjort det, og sånt. Men, jeg har gjort alle de tingene. Jeg har gjort alle de tingene som jeg hadde gått til å tenke på. Jeg bare gjør det. Altså, jeg har ikke knust et hotellrom enda, men jeg har knust et par rom på Sandviken sykehus. Med vilje. For at nå har jeg sjansen til å gjøre det, så tenkte jeg, dere skal jagge meg litt i dag. Knuste jeg i hvert fall et og et halvt rom da. En av rommene jeg knuste til pinne ved. Skal jeg sitte og pirke tærne mine med resten etterpå. Jeg tenker på den dagen jeg skal sitte og fortelle historier til dem. Nå er jeg ganske kuk om jeg har fått. Jeg kommer til å dø av latter. Jeg kommer til å lese skakk. Det som jeg har fått, det er liksom... Det var sånn å forestille seg. Helt umulig. Så kan du bare se på det faktum av at... Hva jeg har fått til med folk. Altså, hvis du ser på sånn sida, hun er der Greta Thunberg, så de går ikke å snakke om. Veldig mange voksne, de er ikke i stand til å se budskapet. At de går på person. Så angriper de henne som en drittunge, liksom. Greit nok, hun er foreldre som står bak. Ja, men hva så da? Budskapet er jo reelt, altså. Det er jo liksom skjerpt opp og sånt. Det er så enkelt i dag at folk der ute, de vil ha makt. De vil bestemme over hverandre og sånt. Men de vil ikke bestemme, de vil ikke forandre seg selv, altså. Men jeg får til å snakke til folk der ute. Det er død av skam. Altså, mange som dør av skam bare de hører på videoene mine. Altså, skjønner jeg ikke sånn rett, men du vet, de som er ment å falle fra, de faller fra, sant? Så enkelt er det. Sånn at, og det som er det som jeg har sagt før, det som jeg nå gjør, det er ingen mann på denne planeten har gjort dette før. Det er bare til å se på meg selv, sant? Så ser jeg ut som jeg er 53 år gammel, sant? Sånn.
liksom tenke på hvordan så jeg ut før, sånn, altså, hvilken vei var livet mitt på vei til før, sånn, altså, jo, jeg var på vei til å bli gammel og forfall og død. Men, så overvant jeg døden. Jeg har overvunnet døden, rett og slett. Det er det det handler om, overvunnet døden. Og da må du tørre å si til deg selv, de tingene som jeg sa på forrige video, sånn, altså, det er jeg som er Gud. Jeg som er skaperen av min egen virkelighet. Og det er du som har satt opp alle disse sperrene i deg selv. Så du har bare deg selv å takke. Du har bare deg selv å takke. Ja, når jeg tenker på hans jeg elsker, så fordi jeg vet at når hun kommer opp i full enlightenment, sånn som meg da. Ok, det er litt motvillig om akkurat nå, men sånn er det i resten av befolkningen da. Men altså, jeg skal få henne opp i full enlightenment. Og da har hun, hun også evig liv, sant? Det er det som er meningen. For at alt går seg til, alt går seg til. Alt går seg til. Ja, hun har elsket meg før, så hun... Det er rart å tenke på, for jeg har alltid visst at Gud har lovet meg det aller vakreste som finnes på denne planeten. Og det er jo det jeg jobber for. Altså, det er det jeg jobber for å oppnå den aller vakreste gudinnen på hele denne planeten. Det blir som en kosmisk kjærlighetshistorie som aldri før har sett, ingen har sett maken til før. Du leser om eventyr og sånn og sånn og sånn, men det her er i real life, sant? Aldri vært gjort før det som jeg har gjort da. Og det er det folk må lære seg, de må lære seg å se hva jeg har gjort i livet mitt. Alt det jeg har slitt med. Når folk setter seg bare litt inn i alle justismålene jeg har opplevd. Altså, det er mange justismål. Sånn at når folk der ute i samfunnet sier at ja, men jeg har jo opplevd sånn, jeg har opplevd sånn. Vel. Hva så da? Ja, det har preget folk at de har opplevd sånn og sånn. De har tatt på seg offerrollen. Jeg ble til offer for. Åh, han gjorde sånn og sånn. Åh. Feiginger. Feige folk. Altså, hvis noen fucker med deg, vel, da bare trekker du deg unna, da. Og hvis de kommer etter, vel, da bare gir du beskjed. Hold dere vekk, sånn. Det nytter ikke å ha med noen i 3D å gjøre, fordi at en tredimensionell person vil alltid komme etter deg, uansett hvordan du vil vende på det. Så det beste er som å gjøre bare be de holde seg unna og trekke seg vekk. Så går det en stund, så glemmer jeg det. Og da bryr de seg ikke lenger på deg. Så jeg går rundt ned på byen mange ganger. Jeg ser folk som har lyst til å hoppe i trynet på meg hver eneste dag, så å si. Men de tør ikke å gjøre det på grunn av alle folkene som er rundt sånn. Og dessuten så vet jeg at jeg ligger ikke meg ned, sant, altså, jeg kommer meg unna, og jeg forsvarer meg hvis jeg må, sant, og det kan være livsfarlig å komme i nærheten av meg. Jeg knekker kinnbein og alt på folk, hvis jeg må, sant, så knekker jeg kinnbein. Dette kinnbeinet her på siden da, det er de jeg går på når folk kommer etter meg da. Knekker du det der, så... Du har ikke fått å gjøre noe annet, hvis du skjønner alle. Du knekker ned som folk da. Da er de ute i spill. Og da liksom, jeg har hatt sånne arer oppi her. En tann som satt fast oppi her, men altså. Tenk på hva jeg gjorde før i gamle dager, sant? Meningen er, ikke meningen vi skal bruke vold mot andre, sant? For jeg angrer jo noe sinnssykt, hvis du tenker sånn. Jeg skulle jo ønske at jeg aldri hadde gjort det, for da hadde jeg kommet til lyset mye før, men
Jeg innser at jeg har måttet bare gå veien og lære, sant? Lære mine egne feil. Og så innrømme feil overfor meg selv at ok, nå gjør jeg en tabbe. Ok, da må jeg være såpass voksen at jeg tar ansvar for det, og så går jeg videre, sånn. Hvis jeg har gjort en feil, ja vel, ok. Da må jeg bare innrømme den feilen, da. Men det er ikke meningen du skal gå i en sånn der angre... Nei, du skal jobbe med å få til lykken i deg selv, og, så, og hvis ikke du vet om chakrapunktene dine, vel? Da vil døden ta deg. Men du må lære å bygge opp energien din i kroppen. Med pusteteknikker og få til å leve på en alkalisk, konduktiv måte. Altså få opp konduktiviteten i cellene, sant? Når du det gjør, så... For å regne et års tid, så er fett... Altså, du regner... Slanker det lett 20 kilo på et år. Det var at flasken bare renner bort. Merker hva jeg har gjort med meg selv, da. Og jeg er ikke den som ligger i hard trening, sant? Altså, jeg trener litt der, litt der, litt der, sant? Altså, at jeg har et vanvittig mye større potensial enn jeg egentlig tar ut nå, da. Men altså, jeg har slitt så mye med skader før, sant? Altså, i dag så tok jeg og målte beina mine, da, sånn som... Det ene låret her er cirka 5 ganger tjukkere, eller 5 centimeter tjukkere enn dette, sant? Og så før så var jeg helt oppi 15 centimeter, og så låret mitt var så mye tjukkere, på grunn av at jeg hadde blodpropper, sant? Sånn at, sånn, jeg hører folk som klager på ting og tang der ute, vel? Da tenker jeg altså, klage? Du skal ikke klage, du skal være takknemlig, du skal elske, alle dine feil. Du skal elske alt du har. Det eneste følelse du kommer over. Klarer ikke du å si til deg selv, eller klarer ikke du å si til andre, eller bruke ordet jeg elsker, men... Da er det dæmonen i det som kontrollerer deg, sant?